den låta Hold On Be Strong blev da med til den internasjonale finalen. Du der fikk en femteplass. Og så studerte du på en måte dette fenomenet videre og tok med deg lærdom til neste år. Og da hadde ikke jeg brydd meg så veldig mye om denne konkurransen, sånn at jeg satt jo der nede og hadde jo Mira blant annet med meg og Maria. Så vi satt jo og analyserte alle disse låtene. Hva de gjør? Hvorfor de så veldig kåt på å vinne dette i Ukraina og Hviterussland? Så. Mens vi var liksom sånn, ja, skal vi si at vi skal vinne? Ja, vi sier at vi vinner. Ok, så begynte vi å si det, og så trodde vi jo litt på det selv etter hvert. Så det var jo noe vi tok med oss hjem. Og så så vi jo på de som var før oss. Hva de alle hadde var maskuline, mannlige dansere, med liksom bretta opp skjorta og store sko, som danset rundt de skulle danse før, og hadde mer lyst på damer enn hverandre. Okay, ja. Ja, som har vært et problem før da. Så noterte du, vi må ha noen dansere. Så kommer jeg hjem og så setter jeg seg på TV, så ser jeg på en konkurrerende kanal, og så ser jeg plutselig et sånn folkemusikk-ensemble som heter Frikar, som spratt rundt på gulvet og gjorde akkurat det. Oi, det er de! Så ringer jeg til dem, ikke sant? Jeg hadde også forstått at det må være autentisk, man må tro at det er fra landet. Ja. Så jeg ringer til dem, og så tar han Hallgrim, Hansegård, sånn etter han som er lederen. Og så blater han også, og sånn, så autentisk at jeg forstod ikke hva han sa på sitt mål, ikke sant? Ja. Og da tenkte jeg, yes, dette er jo... Så de snakket jeg med først, og så var de, hadde døra åpnet. Så kom Rybakken inn i sirkuset. Og... Ok, så du hadde først Frikar, og så dukket Alexander Rybakken. Ja, og... Hvordan var det? Var det en tilfellighet? Ja, det var en tilfellighet at jeg møtte hans produsent ved en tilfellighet om noe annet. Og så begynte vi å snakke, og så sa jeg, ja, men det har jo jeg en plan med.